I denne helgen så har vi NM-helg for gokart. Og det har kommet masse folk fra hele landet. Noen ble dessverre forhindret på grunn av alt raset som har gått. Men jeg vet også flere som har kjørt flere timer i et strekk for å komme ned hit og også være med på denne flotte arrangementet som går her. 130 deltakere, og pluss da foresatte og mor, far og søsken og kanskje tanter og onkler også, som dukker opp her etter hvert. Dette her blir en fantastisk helg, for det er alltid morsomt å være på Varna. Og vi skal gjøre dette til en anledning som alle synes de kan sitte tilbake med gode minner på. Tidkjøring, og på toppen av det så hadde vi i dag også et besøk fra Våler kommune, som er ordføreren der, Reidar Kabel. Og det er jo hyggelig at vi får besøk, så de ser hva det som foregår inne i Våler kommune i disse dager. Og vi håper at alle som har mulighet, kom opp og se. Det blir spennende hit. Jeg skal love dere at det blir mye moro å se på oss. Det er bare til å komme dere. Vi er her. Kom og besøk oss, dere vil få god underholdning.